Hola, amigos. Været ser kanskje ikke så gale ut her i Merida i dag. Det ser nå ut som det en del blå himmel, og det det jo. Men der solen. Og foran solen så det en sky. Så det iskaldt. Det iskaldt i dag. Temperaturen i dag i Merida, den sånn offisielt ikke mer enn 12 grader. Men akkurat her og nå så har vi i det minste 16. Men det så mye vind at det føles jo iskaldt allikevel. Oi, oi, oi. Nei, vinteren har kommet. Nei, høsten har kommet. Hvorfor trenger vi årstider? Det noe skikkelig dritt med årstider. Kan vi ikke bare ha sommer og sol og varme hele året? Det Anita Hegeland synger om det. Det noen ting for alle små sommer hele året. Noe sånt var det hun sang. Ja, jeg til og med Facebook-venn med Anita Hegeland, så kanskje hun får med seg denne her tolkningen min. Nei, det kaldt. Det skikkelig kaldt. Ja. Jeg prøver å komme litt i ly av vinden, så jeg kan stå her og vite at det blir lyd og ikke bare vindstøy. Skal vi se, kanskje her. Det en ting jeg har lyst til å si. Jeg har ikke voldsomt mye imot dagens tyskere. Jeg har ikke det. Dagens tyskere, de kan like lite for det som foreldrene de gjorde, som det meg og deg kan. Det jeg ikke liker med Tyskland, det at de ikke tar konsekvensene av historien sin og fjerner den der nasjonalsangen som heter «Tyskland, Tyskland står overalt». Altså, skulle vi ha lagt en norsk nasjonalsang så heter noe sånn som «Vi er stolte vikinger og vi elsker å voldta». Nei, jeg tror ikke det. Så Tyskland må få vekk den teksten på nasjonalsangen sin. Ellers alt bra. Jeg synes jo at det var surt at Vettel vant, ja. Jeg synes det var utrolig surt at Vettel vant. Men sånn som Alonso sier, han har i hvert fall vunnet folks respekt. Og det har han til de grader gjort. Alonso en utrolig bra sjåfør, så det skal bli spennende å følge med neste år. Nei, her det iskaldt. Jeg må komme meg inn i varmen her til Bar Baltasar. Kom og spise lunsj nå. Kan ikke fryse ballene om meg, vet du. Vi snakkes. Ha det godt.